Uten at vi skal gå Dagsrevyen eller andre aktualitetsprogrammer etter i næringen, synes vi det er rimelig at også vi på vår måte prøver å registrere visse fenomener og begivenheter rundt omkring i landet vårt. Og vi har blant annet notert oss elektrisitetsverkenes store informasjonskampanje om overgang til nytt tariffsystem. God dag, fru. Det fra Lysverket. Det gjelder den nye tariffen for 77. Kan jeg komme inn og kikke litt på målene deres? Ja, vær så god, kom inn. Ja, der har vi den altså. Skal vi se, det var den jeg akkurat... Jo, nå skal du høre, fru, at vi kommer til å gå over til en ny tariff nå i 77. Den gamle tariffen, det var den såkalte H5-tariffen. Jeg går ut fra at de var innunder det begrepet der, H5. De hadde de anleggene på 5, akkurat, ja. Altså, alt om det gamle anlegget, det strømtariffen, det kan de bare glemme nå. Det var da, som sagt, 63 amperes anlegg, hvis de hadde det. Overforbruk 18 kW per time, ganger 2, 19%, så det systemet går under vekk fra, og innfører det nye systemet. Det vil si den såkalte H22, eller H23, eller H4, eller H3-systemet skal de nå innunder hvis de har et sikringsanlegg på 63 ampere, eller mindre, det ser ut som de har her. Det var en 10 ampere akkurat, og det vil si at hvis de betaler 18 kW per time, og trekker dette over 19% på 2 år, og betaler dette over ca. 25 kW per time, da vil det komme innunder anlegget, altså da vil si vår tariff, som lyder H20B, eller H3, eller 16 ampere watt, hvis de trekker fra det de har gjort før. Men da vil det bli utført i 77, hvis de da har, skal vi si, de har 10 ampere her, ja. Akkurat 600 kWh, 50 Hz. Innstilt på 4000 pluss, tror du på statet, 2450. Det vil si at de kommer under tariffen da H20A, H3 eller H4, innen 77, hvis de da ikke hører noe mer fra oss. Alt annet kan de fra og med nå bare glemme. God aften.